Jeg heter Anniken. Jeg intensivsykepleier og jobber her ved generell intensiv på Oslo Universitetssykehus. Jeg stolt av yrket mitt, og jeg stolt av kollegaene mine. Vi har en femårig masterutdanning, alle som jobber her. Og akkurat nå så står vi virkelig midt i det. Bak her så ser dere at vi bedriver kohortisolering, der mine kollegaer klær av og på seg viktig beskyttelsesutstyr. Rett bak dørene her så ligger det også flere intensivpasienter med covid som svært dårlige, og som har hver sin intensivsykepleier ved sengen. Det krever erfaring og kyndighet og mange års trening for å bli en dyktig intensivsykepleier. Det som også er ekstra vanskelig nå, det er at familien ikke kan være til stede. Så vi er ikke bare den som ivaretar organstøttende behandling og har ansvaret for pasienten. Vi har også ansvaret for omsorgen, og vi er også pasientens sterkeste advokat og viktigste støttespiller.